Trondheim-ordfører Rita Ottervik, nå er kondolanseprotokollen lagt frem her i rådhuset. Hvordan var denne stunden her på morgenen i dag? Det er jo ufattelig trist å tenke på at Ingrid ikke er med oss lenger her. Men samtidig godt å få lov å takke henne for det hun har betydd. For den personen hun var, men også den politikeren som vi som nabokommune har hatt veldig mye med å gjøre. Og jeg som partivenn har hatt mye med å gjøre. Så selv om det er trist, så er det på et vis godt allikevel. Hva er det Ingrid Ennå har betydd? Hun har vært en fabelaktig ordfører for sin kommune. Hun har kjempet for innbyggerne sine og for politiske saker. Og så har hun vært en sentral og betydningsfull politiker for Arbeiderpartiet. Ung, men allikevel veldig dyktig. Muligheter til å få gjennomslag fordi at hun var så god til å sette seg inn i ting, arbeide med ting, skape allianser med andre. Så hun var en markant politiker langt utenfor sin egen kommune. Jeg har jo aldri egentlig mest tenkt på alle de spørsmålene som hun har stilt, for hun var en sånn grundig politiker som kunne stille de mest utenkelige spørsmålene. Noen gang ble hun litt irritert på henne, men hun hadde en sånn charmerende måte å være på at hun klarte aldri å bli ordentlig sint på henne. Du ble bare, selv om vi var rykende uenige, så hadde hun en måte å være på som gjorde at hun var ordentlig glad i allel.